Nina Smesrud ante fred og ingen fare da hun gikk ut til postkassen, men fikk seg tidenes overraskelse da hun åpnet lokket. Der lå nemlig Se og Hørs flaskepost som hun har lett etter hver eneste ferie så lenge hun kan huske. Først så skjønte jeg ikke hva det var som lå der, men når jeg fikk se det så tenkte jeg, å herregud. Og så så jeg dere, og så bare, ja, jeg har nesten ikke ord, men jeg tenkte, er det sant? Endelig, tenkte jeg. Men hva er grunnen til at du har ønsket deg den flaska så sterkt? Helt siden jeg var liten så har jeg leitet etter den. Det begynner vel å bli 20 år siden. Jeg leste mye Se og Hør da jeg var liten, og så hvert år da, alle de som fant flaskeposten, noen svømte om kapp og jakta på den, og det så kjempespennende ut. Og det har blitt en sånn greie for meg at jeg skal ha den. Og du har faktisk brukt mye tid på å leite også? Ja, jeg har det. Sommerferier, bilferier, gikk mye tid i å stoppe, foreldrene mine måtte stoppe. For jeg så jo flaskeposter overalt. Og hvis de ikke stoppet, så ble jeg kjempelei meg og kjempesynt, for da hadde jeg i hvert fall gått glipp av sjansen til å få en flaskepost. Og jeg vokste opp i fjor nå og så flaskeposter. Så flaskeposter hele tiden med kikkert. Og så har vi forstått det sånn at to av barna dine, dem er også blitt ivrige flaskepostjegere. Stemmer. Hvordan har de blitt det? Har de påvirkning fra meg da. De hadde vel egentlig ikke så mye valg. Jeg har jo snakket om det her så lenge de har levd også. Så, Men du ønsket deg egentlig bare flaska? Ja. Så du hadde ikke forventet deg den minste ting oppi? Nei, jeg hadde ikke det. Hva tenkte du da så at det lå noe oppi der? Nei, da svarta det nesten. Det var helt uvirkelig. Jeg har jo sagt at jeg blåser i hva som er i, bare jeg får den flaska. For det er liksom noe med å ha den stående på peishylla, at yes, jeg har fått Se og Hørt flaskepost. Men når det var et reisegavekort oppi der i tillegg, da er lykken veldig komplett. Så nå blir det en god sommer? Nå blir det en veldig god sommer. Det var en rolig sommer. Gratulerer. Tusen takk.